Hallo alle sammen, Nattboksen her, velkommen tilbake til enda en episode av Pokémon Shield. I forrige episode bevegde vi oss så vidt ut på rute 5, men vi fanget Applin, og det veldig kult. Jeg var på Pokémon Center fordi jeg måtte heale Pokémonene, pluss at jeg også kjøpte en del Great Balls. Siden vi har beseiret første gym, så kan vi nå kjøpe Great Balls i butikken, og det veldig, veldig kjekt. Jeg føler at det må være noe bak her, og jeg så noe. Hjelp, hva som skjer? Jeg ble fanget av et tre. Her en ball. Med en shed shell, ok, hva er det den gjør? Ok, så man kan bytte ut av kamp. Nei, du, jeg omringet, hjelp! Du, folkens, hva skal jeg gjøre nå? Hjelp! Ok, kan jeg klare dette her? Hjelp, nei. Ja, men da så, det gikk ikke så bra. La oss snike oss forbi, og så går vi forbi daycaren, for der var vi sist, var der vi avsluttet forrige episode. Og der fikk vi en Toxel, som jeg ikke hadde tenkt å ta med meg, og her det en bru. Oi, bare gi meg den sykkelen allerede. Vi trenger den for å komme over denne lange bruen. Vi skal bruke sykkelen for å dra etter gymutfordrere. Det blir et skrik. Så barbarisk. Det vil ikke funke uansett. Dere har jo ikke en Rotom med dere. Hei, unge gymutfordrere. De prøver å stjæle sykkelen min. Vær så snill, kan du vise dem litt grann? Da vil jeg være i gjelden din. Eller da vil jeg være i din gjeld. Oi, vi prøver ikke å stjæle sykkelen. Bare låne den. Vi skal bruke den for å dra etter gymutfordrere og få den til å bli skikkelig slitne. Men jeg tenker at du trenger en spesiell shoutout, fordi jeg skal knuse deg i kamp. Ok, kom igjen Blaze, bruk Flame Charge. La oss vise denne hvem som sjefen. Jeg burde kanskje bruke Double Kick når jeg tenker over det. Men Flame Charge funket egentlig veldig bra. Siste gun fainted. Akkurat som planlagt. Jeg føler at jeg bruker litt veldig mye en Pokémon her. Tivol. Ok, la oss bruke... Hva er det som er bra mot Dark? Er Fairy bra mot Dark? Ja. Nå ble jeg usikker. La oss sende ut Melkehjul, så finner vi det ut. For jeg litt usikker. Hvis du kommer til Fairy, så lurer jeg alltid litt på hva som er supereffektivt mot den. Eller hva Fairy er bra mot. Jeg vet at det er bra mot Drage. Det er egentlig det eneste. Men er det bra mot Dark? Jeg føler at det kanskje er det, men jeg ikke helt sikker. Kom igjen, Melkehjul, bruk Draining Kiss. Ja! Det var supereffektivt! Ok, men da vet vi det. Veldig greit å vite. La oss bruke noen flere Draining Kisses. Jeg vet ikke helt hva jeg synes om Tivol, egentlig. Den minner meg om den sangen What Does The Fox Say, liksom. Det er et eller annet sånn designens... Det er noe med designet til den Pokémon som jeg ikke helt liker. Jeg vet ikke helt hva det er. Men noe er det. Ok, Melkehjul. Bra kamp. Bra kamp. Et angrep til, så tror jeg den Tivolen må gå og legge seg, alt jeg har på å si. Der, ja. Bra jobbet. Og da beseiret vi Team Yelgrum. Vi er Team Yell! Vi kommer opp i ansiktene til andre trenere. Du knuste mitt forsøk på å knuse deg. Men du, jeg vil ha den sykkelen! Ikke kom i veien min! Ok, en Sableye, men jeg tror dette lett arbeid for min Raboot, som heter Blaze. Oi, nå ble det faktisk et angrep. Bra for deg, Sableye, bra for deg. Oi, jeg har aldri egentlig tenkt over hvordan Sableye ser ut bakfra. Den så veldig rar ut, den hadde liksom masse sånne diamanter og sånn inni seg. Veldig merkelig. Og der levelet faktisk 4 stykker. Blaze ble level 25, Melkehjul ble level 22, Grespur ble level 21, og Nia ble level 22. Der beseiret vi denne Team Yelgrunten. Jeg var så distrahert av den sykkelen. Du er for sterk! Hvis du holder deg i gymutfordringen, så kan du lage problemer for damen vår. Du har ikke sett det siste av oss. Vi skal passe på at du ikke ødelegger for vår dame.
Oi, du litt av en trener. Og jeg ser at du har en Pokédex også, og det betyr at du har en Rotom med deg. Fantastisk, jeg tror jeg skal gi denne sykkelen til deg da. Bedre at du har den enn at Team Gjell har den. Nå, visste du at Rotom elsker motorer veldig, veldig mye? Nok til å hoppe inn i maskiner som har motorer. Så det fikk meg til å tenke, hvis jeg lagde en motor på sykkelen, så kanskje jeg kan få Rotom til å hoppe inn i den også. Kom igjen, la oss gi deg et forsøk. Kos deg med å sykle sammen med Rotom. Du og Rotom kan sykle den sykkelen sammen. Der fikk vi Rotom Bike. Ok, jeg veldig glad for at vi har fått denne Rotom Biken. For det betyr at vi kan bevege oss litt raskere rundt omkring. Åh, så digg. Nå kan vi sykle. Nå trenger vi ikke lenger å gå. Og hvis vi trykker på B så får vi... Oh, jeg så en skinnende objekt. Vent da. Jeg så en skinnende objekt. Muscle Feather. Åh, damen, hva har du å si? Ikke noe spesielt. Greit nok, greit nok. Jeg tror det masse... Oh, her er det enda mer skinne. Enda en Muscle Feather. Clever Feather. Jeg bare egentlig sykler rundt og trykker på A. Mannen, hva har du å si? Ok, der kan vi se Hammerlock Stadium. Det der siste gymmer, hvis jeg ikke husker helt feil. Og her har vi en sånn fin overlook over viltområdet. Oi, der jeg trener hopp. Der er du, matboksen. Jeg må advare deg, da. Hvis du kommer nærmere, så må vi ha en kamp. Ok, det er jeg klar for, men vi skal sortere litt for laget vårt først. Da er jeg klar for kamp hopp. Jeg advarte deg, vi er begge gymutfordrere, som begge har fått Grass Badge. Dette er den perfekte treningen. La oss ha en smak på hva en Gym Badge Holder kan gjøre. Ok, la oss bruke elektroball. Bra jobbet, Pikachu! Og Vulun bruker Double Kick, som er dessverre... Det er ikke så veldig bra på Pikachu, så det er bra for meg. Åh, ja! Jeg er så sykt glad for at Pikachu har Static som sin ability. For det gjør at den ofte får motstanderne paralysert, og det liker jeg veldig godt. Og der beseiret vi Vulu! Jeg synes Vulu veldig kul, da. Eplekake blir level 19. Quacky? Oh, ja, det den grass-pokémon, det stemmer. Hva skal vi sende ut? Skal vi sende ut... Ok, la oss bare sende ut Blaze. Det er liksom det letteste. Da kan vi ta Quacky ganske fort. For å si det sånn. Ok, jeg vet ikke helt om hva jeg synes om designet til den. Designet til Quacky er litt sånn rart. Typisk, skulle vi visst at du hadde mestret type matchups. Men jo, jeg må si at jeg foretrok Grookey sitt design over Quacky, altså. Det må jeg si. Det må jeg ærlig innrømme å si. Og så irriterende sånn at du måtte bruke en super potion. Men det nyttesløst. Jeg får deg rett ned der du var. En flame charge til burde gjøre susen. Og der beseiret vi Quacky. Nå, hva den siste Pokémon til hopp? Jeg tror det en Rookie D, som kanskje har utviklet seg nå. Det finner vi ut. Corvisquire, ja, stemmer. Ok, da tror jeg det på tide å la Nia prøve seg en tur. Hver eneste av mine Pokémon en ace. Dette blir ikke noe problem i det hele tatt. Ok, Corvisquire, unnerve. Ok, så vi kan ikke spise bær, men det går fint. La oss bruke Rock Slide. Leer, ja vel. Skal du få ned defensen min? Nei, dude! Hvordan våger du å avoide Rock Slide? Ikke prøv å plukke meg. Det er ikke veldig hyggelig. Å, deilig. Bra jobbet, Nia. Åh, du landet critical hit som sånn det der. Du er ganske sterk når du blir seriøs. Og der beseiret vi Pokémon Trener Hopp. Og vi fikk begge Grass Badge'en, så hvorfor er du så mye sterkere?
Du har blitt sterk med matboksen. Virker som jeg må trene enda sterkere herfra. Og jeg fikk en revive. Neste mann Nessa, lederen av vanngymmen. Og der stakk opp av gårde. La oss komme tilbake på sykkelen vår, og... En ting, sa jeg! Ok, en Swift Feather. Jeg tror dette ting som booster liksom... EV-en til Pokémon. Evolution Value eller noe sånt. Jeg ikke helt sikker. Litt usikker på det, men jeg føler det gjør det. Hva dette? Det en Pokémon? Nei! Jeg var faktisk ikke klar over at det var Pokémon her på bruen. Så det var litt kult. Ja, Pikachu, du ikke den beste å ha foran her nå, da. Må jeg si. Ok, la oss bare bruke bort en Quick Ball. Hvorfor ikke? Jeg blir egentlig være litt mer sparsom med de. Og bruke de på folk jeg faktisk vil ha med meg. Men jeg tenkte, ja. La oss bare fange den. Siden den fløy forbi, liksom. Og der fanget vi Eldegoss. Men jeg har ikke tenkt å ha den med i det hele tatt. Og der ble Pikachu level 23. Nei. Du kan gå til boksen. Ok, vi har et fullt party akkurat nå, men det kommer til å skje endringer her i løpet av spillet. Det må jeg bare love dere. Ok, her har vi en sånn Pokémon Breeder. Vet du hva? Blaze, du bare så rå, så jeg bare har deg først. Jeg føler at jeg bruker deg litt veldig mye, men... Du liksom angriper alt så veldig lett. Jeg skal bare beseire den damen ganske kjapt. Og der levelet Blaze til 26, og Gressbø til 22. Ok, hva slags ting det som ligger her da? Det tre special attacks, ok, greit. Kommer ikke til å bruke de. Jeg føler at det ligger noe her. Det gjorde det, og det Absorb. Hva det den gjør? Ah, kult! Hjelp. Kom dere vekk fra meg. Jeg tåler ikke at dere her. Ok, her vi en ny trener. Men jeg føler jeg bruker Blaze litt mye. La oss bytte til Gressbø. Og la Gressbø gjøre litt arbeid også. Krogunk, hvorfor får jeg alltid disse dumme matchupene som ikke passer med meg? Nå sendte jeg et Gressbø som grasstype, og det svagt mot poison. Ok, la oss prøve Shadow Sneak da, og se om vi kan klare dette. Men dette ikke bra. For hvis den bruker noe som poison-angrep, så kan det være... Eller Astonish, det som er spøkelse. Ok, det var ikke så ille, så jeg tror det skal gå greit. Jeg tror det skal gå greit, altså. Ingen som levelet opp, men vi beseiret Worker Gabriel. Jeg lurer på hvor langt unna vi neste by. Jeg føler at vi må være der snart. Hva er dette? En tunnel? Eller dette neste by? Nå ble jeg veldig usikker. Hvor vi nå? Vi der. Eller vi ved byen? Ok, så det ser ut som vi faktisk kom oss fram til byen, og her Pokémon-senteret, så la oss gå inn og heal opp. Ok, da har vi vært og healet, og da kan vi se... Vår dypeste beklagelse. Chairman veldig opptatt for øyeblikket. Alle sammen, vær så snill og gå deres vei. Forlat åstedet nå. Ok, ser deg senere, Chairman. Dere trenger ikke å rush off. Jeg kan fortsatt gjøre flere autografer. Jeg skal til og med gi dere mine Pokémon League card. Vi må støtte fansen vår for å fortsette å gjøre hva vi driver med. Å få det til å stikke av på den måten der, du ikke litt for brå, Oliana? Fansen veldig viktig, så klart. Det hvorfor du må fortsette å gjøre arbeidet ditt, for deres skyld. Jeg lover at jeg skal gjøre alt i min kraft for å assistere deg også, Chairman. Og du Bead, sir. Det stemmer, Bead. Jeg må si at jeg veldig impressed hvor langt du har kommet siden jeg ga deg den Pokémon alle de årene siden. Vil du være den som vinner gymutfordringen, eller kanskje vil du være en av trenerne som ble endorset av championen? Jeg skal vise deg... At din tro på meg var velplassert, Chairman. Jeg skal ikke tape til noen som helst. Uansett, jeg på min vei nå. Navnet ditt var Matboksen, ikke sant? Vi snakket nettopp om deg. Jeg må innrømme at jeg var nysgjerrig på Leons grunner for å endorse deg. Jeg har en god idé, som jeg pleier å ha. Du skal face gymleder Nessa, ikke sant?
Hvis du får en gimbatch fra henne, så skal jeg holde en... Så skal jeg feire det. Jeg vil kjenne deg litt bedre. Chairman, vi må virkelig gå. Vær så snill, gjør ditt beste. For Galar sin fremtid. Chairman vil dra til denne byens sjømatrestaurant. Vinn Gimbertsen og join ham der med en gang. Ikke la han vente. Ok, jeg må si at hun der Oleana, personen litt sånn der sketchy, må jeg si. Men før vi tar utfordringen i gymmen, så vil jeg gjerne bare sjekke litt rundt omkring i byen, og se om vi finner noen kule ting. For eksempel noen glittrende ting, eller en pokeball som bare lå her, for eksempel. Shellbell, ok, den skal jeg putte på noen. For det sånn at hver gang du angriper en Pokémon, så får du tilbake litt liv. Og den veldig greit at noen har på seg. Vet du hva, la oss bare inn til melkerull. Siden den ikke har noen hold item fra før. Jeg må si at jeg liker veldig godt aesthetiksen i byen, liksom hvordan det ser ut. Jeg er veldig glad i havnebyer. Så den ser veldig kul ut, må jeg si. Det flyr vingoler rundt omkring, og... Her det en trener med en elefant-pokémon som ganske kul, og her det Team Gjell som blokkerer veien, ok, greit nok. Og oppe her, hva har vi her da? Et lite markedsområde. Det noen droppet items? Jeg hører en lyd. Oh, en pokéball! Magnet, ok, booster elektrisk type angrep, vet du hva? Den tror jeg vi skal gi til Pikachu, ja. Jeg tror det bedre at Pikachu har den enn den der soft-silken, eller silk-scarfen. Det tror jeg bedre at den har en magnet. Jeg tror det var alt som var i dette området. Jeg kunne snakket med disse folkene, men jeg tror ikke det var noe spennende å si, egentlig. Det fyrtårnet der har jeg også litt lyst til å sjekke ut, og så ser jeg det lå en pokeball på brygget der nede. Så la oss gå ned gaten. Vet du hva, jeg har sykkel. Hvorfor sykler jeg ikke i stedet? Det så mye raskere. Opp her. Her vet jeg faktisk ikke om jeg har vært før. Ok, så tar oss opp til en togstasjon. Kult, kult. Men jeg ser ingen drop items. Jeg leter etter ting som ligger på bakken som jeg kan plukke opp. Ja, her har vi gymmen. Det står den utenfor, så kanskje Nessa ikke er inne. Det kan godt være. Men vi vil ned på havnen litt, for jeg så en pokeball. Å, der kan vi fiske! La meg gå av sykkelen, i tilfelle. Ok, jeg skal fiske litt, siden vi her. Og der fant vi 5 deadballs. Å, bra. Det bra mot fiskepokémon. La oss fiske litt, og se om vi kan få en kul pokémon. Ok, hva det vi får her? Oi, oi! Arokuda, det en ny pokémon. Ok, den litt kul. Ok, la oss prøve å angripe den uten å dø. Vær så snill, overlev. Please, overlev. Oi! Det var super... Nei! Du kødde med meg. Flinsja. Men Arokuda var kul pokémon. Jeg har litt lyst på den, faktisk. Litt grann. Akkurat. Ok, men da... Bruker vi de nye nettballene som vi nettopp fikk. Der de. For nettballs funker mye bedre på vannpokémon og bøgpokémon. Så forhåpentligvis så blir den fanget. What? Det var akkurat ikke! Bra. Det funket ikke. Ok, la oss prøve enda en nettball. Den pokémon er en gang... Hva skjer? Hvorfor vil den ikke bli fanget? Nå har jeg enda mer lyst på den, siden den er så vanskelig å fange. Og jeg trenger jo en vannpokémon. Jeg har jo ikke noen vannpokémon. Hva fader? Åh, sorry, Grespe. Vi fanget den! Men animasjonen der så mye annerledes ut enn den har gjort før. Det var skikkelig merkelig. Og melkerull ble level 23. Ok, men veldig kult, veldig kult, veldig kult. Arokuda. Den er kun vann, men den er veldig kul. Ok, jeg tror jeg må ha den med meg. Den kan hette... Jeg kan den få makrell. Fordi det er litt kult at den heter makrell. Ok, da har vi en makrell på lag bort også. Er ikke det koselig? Ok, for å være ærlig... Så tror jeg at jeg kommer til å sende Gressbø til boksen. Og det er fordi at vi har med oss eplekake. Som kommer til å være Grass og Dragon.
Eller nei, Grass Dragon, men den kommer til å få bedre angrep etter hvert. Og jeg tror jeg har mer lyst til å ha med meg eplekake enn gressbø på reisen min. Og jeg trenger ikke to gresstyper. Så jeg tror jeg bytter ut gressbø med makrell akkurat nå. I hvert fall ikke videre. Å, makrell, hallo, velkommen til laget. Men så ikke som makrell hadde noen vannangrep da. Så det et problem. Men kult, da har vi vært der. Og så går vi bortover, shiny. To super potions. Very nice, very nice. Her står jo Nessa venter. Halla. Du må være en gymutfordrer, ikke sant? Du en av de som ble endorset av Leon, stemmer det? Du har blitt et ganske sånn hot topic blant gymlederne. Her du, Mr. Famous. Jeg hadde allerede hørt om deg, så du burde lære litt om meg også. La oss dra til stadiumet. Jeg elsker å fiske, men jeg elsker Pokémon-kamper enda mer. Og jeg klør etter å få en kamp med deg. Ok, så det skal vi gjøre. Neste vi skal gjøre på neste på agendaen vår å utfordre Nessa sin gym. Men før vi gjør det, så jeg nesten nødt til å heale opp på Pokémon-senteret. Og så må jeg sjekke litt hvordan angrep makrell har. Det så ikke ut som den eide noen vannangrep. Ikke at jeg tror jeg kommer til å bruke makrell noe særlig den gymmen her da, siden den liksom vanngym. Men jeg skal ha med makrell, i hvert fall på reisen min, et stykke. Fordi makrell var en kul Pokémon, den var vanskelig å fange. Og når en Pokémon er vanskelig å fange, så gjør det, det liksom at jeg vil ha den mer med på laget. Fordi den liksom lagde en fight ut av seg, hvis du skjønner. Ok, så har vi healt opp. Nå skal jeg bare sjekke litt hvordan angrep den har. Og om jeg har noen vannangrep som den kan lære, men det tror jeg kanskje ikke. Og den har Aqua Jet da, det bra. Så da har den et vannangrep, så da klarer vi oss. Oi, den kan lære Throat Chop. Det 80 power, jeg tror det ganske mye bedre enn Bite. Og makrell kan lære det. Ja. Ok, la oss se, la oss ta... Jeg får Bite av bare 60. Så da tar jeg vekk Bite, så lærer vi heller Throat Chop. Ok, det kult. Da får vi brukt opp noen av disse TR'ene også. Veldig nice, veldig nice. Ja, så har vi skiftet, men det ikke noe bra. Ok, folkens, men tusen takk for at du så på den videoen av Pokémon Shield til Nintendo Switch. I neste episode skal vi utfordre Nessa, så da ser dere da. Ha det bra!